onlar halleder. Så ser du at det liksom, det litt morsomt å dø, for du ser liksom at det trekker seg vannet opp fra huden. Ja. Og så smelter det seg et hull nedover. Og så ser du lenger, hvis du bare står lenger og lenger, så ser du at det bare blir det som også er fløtt ut. Det blir mer og mer sånn krystaller. Ja, forskningen tar litt nede, tror jeg med. Ja. Nå fikk vi de gutta fra UiO, de var ikke helt fjerde her i kar da. Nå har jeg lurt på om vi skulle se på fredag, om de kunne komme opp. Hæ? Jeg må le av meg selv, da. Men det er jo greit å vite om det er noe som skjer, da. Følg opp til hva som skjer, og... Det som er blant, men som sagt, denne her har blitt borte, da. Men denne her tror jeg saltet sank cirka 2 cm ned i. Så det er det å snakke om å frese i. Ja. Vi har toppsalt og frese igjen, så vi lærte å forske det. Du får redde deg litt ned, da. Ja, men det tar lenger tid å få fuktigheten på, da. Men det er sikkert det er mer salt, da. Mm. Nå, når vi får tilbake på, så ser vi at nå begynner å se de skarpe små krystallene komme. Ja. Steiken. Det går fort, vet du. Hvor stor omkret? Du la vel ett sånn saltkorn liksom? Denne har tatt fra mellom 2,5 og 3 i radius. Så det blir jo liksom da 5 cm på ett korn da. Som veit at det kornet er veldig 0,54 gram. Har du det du har glemt nå? Ja da. Du har jo sånn saltkrake. Ja, jeg har sett det. Ja, jeg prøvde, jeg fikk det ikke. Nei, men jeg tror det er fordi at de sier at det vi ser på nå, det er at det salter løses opp. Det er liksom... Det er det vi kaller sånn endoterm. Ja, så det er det. Det er trekket til varme, en eksogen, eller akkurat som bilen, uteksos. Ja. Men den, når den vannet løser opp det saltet, så trekker den varme til seg, og da fryser den ned. Ja. Så denne prosessen er allerede litt sånn. Ja, og det er ferdig. Så saltlaken var litt bare for å smelte, egentlig. Ja. Jeg tror han var på vei inn, da. Mhm. Ja. Hvor lenge var det henne? Ja, var det en stund, tror jeg. Men det er ikke sant til å sitte og se på hele. Du ser jo på denne, som er slappet ned der. Og så har ikke den gått rett ned, men den har gått bort dit, så du ser fortsatt rester av helt igjen der. Hvor lenge er det hardt, da? Det er vel en stund da, men nå er det så varmt der inne da, så jeg tror at den etter hvert så smelter og tilfører mer fukt, det er sånn at den ikke greier å jobbe mot lenger. Men denne her er jo fortsatt is da, men jeg kjenner jo nå at nå begynner den å bli mykere toppen igjen. Det der var denne, og denne er tatt fra VKP-parkeringen under i løpet. Denne her er tatt inn fra haven på Hemingsetter, den ser litt finere ut nå, eller? Ja. Den var fin den der nå, da. Ja, den ikke er brukt, ja. Ja. Jeg har liksom tok og gravde meg en sånn 20 cm inn i hevnen. Det var ikke bare det heller. Var det hardt? Hardt. Det her, her er den store avtrekken her. Skikkelig mor og fritt av det. Knut sa da. Kan ikke vi kjøpe sånn smørbord som vi har her? Når vi går litt på ski og smører i hele tiden her. Det var ikke vanskelig å be, da. Ikke meg, var det? Jeg har kjøpt på parten av de forskjellige. Ja, de står inne. Men jeg har kjøpt noen ekstra. Det er klart vi skal få dette til å...